som du ikke liker. Ja. Som i går var det en kunde som tok ganske mye sånne bokser med ingefær. Så var det liksom, du, jeg skal ha ganske mange, så jeg vil betale. Men hun ville jo ikke ha betalt, fordi de følger jo med sushien, ikke sant? Det er jo sånn, ta så mange du vil. Hun tok sånn 4 bokser. Nei, så hun klarte liksom ikke få fram sånn at kunden forstod det, at du kan ta så mange du vil, det er gratis, liksom. Du trenger ikke betale, men kunden bare, det er så mye, så betaler hun. Nei, 4 stykker er ikke så mye da. Det er gratis. Nei, hun sa hun liksom pleide å ta mange. Jeg kan få i kops på meg. Ja, men hun bare, nei, det sa liksom, det er gratis. Jeg tror ikke det var sånn kroppstakk. Ja, jo, det var det. Smakte ikke sånn. Du bare forgifte meg.
det er egentlig ikke det som skjer her. Det er det det går i. Og så hvis at det, sant, nå er denne sånn, da. Ja, det sitter der nå. Det var jeg, vet du. Takk så mye, og det er meg jeg ute her på andre steder.